han er one on one. Nå er han i... Ja. Å, helvete! Kom etter meg nå, kom etter meg. Inne i vinduet, lower dit. Victor? Nei, nei, ja. Stay to lower. Stemmer. Tag, ja. Både. Nei, her ute. Ok. Sitt bare opp. Ja, ja, han er så low. Han er skikkelig one, han da. Ja, ja, ja. Ligg, jeg har platen nå bak nå. Jeg har. Evig. En rett. Jeg kjøk hvor han lander en til her. Ja. Han er one, han er one. Han er one. Jeg ser jo han ene. Han er her. Føylig. Jævla. Virker jævla bra, da, de der som gjerne. Ja, men du må være ganske nærme, tror jeg. Og så er det bare hvor mange skutt er det. Jeg vet ikke hvor mange skutt er det. Jeg ser ikke. De er oppå. Ja, det er de sprang inn i det huset. Faen, jeg skutter bounty. Helvete. Nå hopper noen her. Jeg lander på han, ikke? B-stick. Åh! B-stick, da. Ja. Nei, bare deg, bare deg. Kom ned, kjøpte. Åh, faen. Kom, faen, så mange trenger. Klarer du å springe av? Ja. Hva faen? Hva er det for taget? Jeg hittet ikke en gang. Satt, kjøpte. Good work. Han er på taget, ja. Ja, han er på taget. Han døde nå. Satan. Er han over meg? Åh! Ja, på taget. Nei, Martin, han er bra. Jeg kom med to stykker fra teltet nå. Eller, nei, de... Du... I wanna be in the Special Olympics. Det er jeg nok. Nice. Ja, en inn i huset igjen. Hva er du nå? En annen nabohuset her. Her. Det er rett i hagen. Jeg blir siktet på her. Ja! Fitt greia! En. Å, på meg, på meg, på meg. Jeg tror du sitter her, jeg bare. Det var to stykker. Ja, du tar meg her, stil i fag. Ja, ja. Faen, jeg tror du går på taget. Åh, det er du siktet her. Viktig, ja, vi. Jeg må hente han ut med litt. Jeg har ikke vært smokes nå, skal vi si at jeg må gå. De sikter på min. I døra, i døra. Jeg tror de. Ja, ja, ja. Med deg? Han springer inn her. Ok, ok. Skyt på en her. Spring opp igjen, hvorfor ikke? Ja. Han hopper ut. Seks kills, swine. Seven kills. Det er en på meg. Ja, han er her. Der under han. Det er en på meg her, da. Er du nede? Jeg finner ikke han. Han er nede i. Gud, da var du. Han er her. Skal jeg komme der? En til, en til. Åh, han steiter rett bak her. Han hopper ned. Hopper ned, ja, han er der nå. Der piker han, ja. Er det en som er her? En består, ja. Han er holdt på å ta meg. Fikk du han? Ja. Oi, nå ser de fra... Det er luft på det, ja.
Curtis Jones, men sykebom. Faen, det er litt. Ja. Jeg blir sitt på. Ja, til høyre. Hvor er han? Ja, jeg cracker noen som faen det. Det er det siste huset der. Lander jeg mot båten også nå? Ja, den her nå. Spreng inn der. Å, helvete! På taget. Kjent! Det er noen children. Kom deg ned. Kreker nå på taget. Vi sikrer her nede. Helvete. Sniper fra det jævla tårnet der oppe. Ja, det er striker skuld. Uncut snakes. Åh, han hoppet på meg, den jævla. Fuck, det var det skisig. Ja, den her. På meg. Faen. Åh, det kommer inn til, det kommer inn til. De er to der nå. Jeg spiller, bro. For nå, fitte grei. Your squadmates back on station. Good work. Fire sales over. Jo, vi skal prøve å gå på den loading, så. Ja, den er god. Sånn er det. Skal vi inn der? Det var ikke peiling. Med balt. Er det noen der oppe? Ja. Det er ingen oppe der, noen. I don't know, man. Jeg springer ned og tar den her. Du går og kjøper en UAV. Du kjøper en UAV, ja. Ingen her, jævla gud. Oppe hus er det nærmest. Ammo her, jeg kan gå og kjøpe... Kjøpe en armoboks, jeg da, har på min. Ja, stopper du litt, den. Kjøpe en UAV til den. Du med har perfekt, det ser ut flere nå. Satan. Han døde, han. Mhm. Ja. Bare noen som... Er det meg som smoker, nei? Du sniper over bygget. Ikke på taget, men nede. Inn til cellene. Men vi må ned på kanten der. Vi kan bruke den der jævla muren der til å... Ja. Oi, det sikter sånn. Jeg går sammen. Men ja, sniper og typer. Han hopper over på meg. Du er på folk med meg. Oi, ens. Ja, du er inne i... Be advised, you still have squad mates outside. Ja. Time left, keep the pressure on. Hopper, hopper. Hopper, hopper. Solid work, mate. Ja. Det er nå da. Det er bare jævlig. Å, du er på sikt også, du. Jeg har måte. Ja. Ja. Ikke faktisk det inn, da. Jeg følger med venstre inn, da. Et lag igjen. Et lag igjen. Kan det være? De er jo så faen. Er de i cave? Ja, jeg har noen måte. Ja, ja, downer. De er med måte de. Det er bare en igjen. Ja, ja. Hive. Hive så faen, de døver nå. Ja, ja, ja. Victory! Endelig! Victory! Endelig! Faen betyr det. Faen fine der. Beste sent... Beste sentings funnet. Er du så etter, du? Nei, det er 50 minutter. Jeg har sånn begynt.